Hei, jeg heter Bente Børsum. Jeg skuespiller, og jeg skal presentere en forestilling I Aske Kulturhus I morgen klokken 12 og klokken 7:30, to ganger. Det en monolog som handler om min egen mor, faktisk. Hennes skjebne. Fra å ha vært en godt, tatt vare på alle måter på beste vestkant, så detter hun inn I motstandsbevegelsen under krigen. Hun blir arrestert, torturert. Grini, to år I Ravensbrück under krigen, kommer hjem og blir et helt annet og nytt menneske. Så man kan komme gjennom helvete med positivt fortegn. Det ikke en sånn spesielt trist historie. Det mye humor innimellom, mye varme. Jeg spiller meg selv som barn, jeg spiller alle figurene, jeg spiller doktoristen, jeg spiller hushjelpen vår, jeg spiller alle menneskene jeg snakker om. Og den tar en time og et kvarter, og nå har jeg spilt den snart 200 ganger, og jeg har hatt veldig respons. Og jeg kan anbefale den, selv om jeg nå gjør det selv, så tillater jeg meg å gjøre det, for jeg vet at folk har tatt den veldig godt imot. Så jeg håper dere kommer I morgen, enten klokka 12 eller klokka 7:30. Og den heter Min forestilling om mor. Velkommen skal dere være.